Her har vi Daniel André Tande allerede. 223,5 meter i treningshopp i går. Ser det bra ut det her. Kom igjen, Daniel. Ja, får et løft ut av bakken mot slutten. Nei, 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 se på det her! Han har i nærheten av bakkerekorden! Daniel André Tande! Ja, den trengte vi, og det var et tilsvar til Kamil Stochte her. Hvor langt er dette? Bakkestørrelsen er 235, 238,5. Det er halvmeteren lenger enn den tidligere bakkerekorden til Wellinger. Beskriv det du ser her, Johan. Nei, første reaksjonen min er å høre på walkie til Alexander Støkkel, og der var de nervøse for at den skulle lande på magen i bunnen av bakken. Det var, jeg synes ikke det her var så veldig gøy, men jeg synes jo det er fryktelig gøy å se lange skihopp. Og Daniel klinker til han. Se den høyden han har nedover her. Ligg fint i lufta. Og landing i litt djup snø. Det der gjør vondt, altså. Så den der kommer Daniel å kjenne. 238,5 meter! Og får voldsom applaus fra hjemmepublikummet her. Og er 11,4 poeng foran Kamil Stoch.